største motorsykkelklubber sliter en del nettopp med baneproblemene. NM-finalen skulle kjøres mellom de 16 beste førerne i Norge, pluss noen reserver. Det er kjørt tre kvalifiseringer rundt omkring i landet før denne NM-finalen. Her ser vi en av de gamle veteranene som kjørte på Derninga i sin tid, Henry Stumpa Andersen. Og det er jo gøy at disse karene fremdeles er med og skaper liv i motorsykkelsporten. Og Jon Hol, formann i NMK Oslo. Det er jo nesten litt synd at vi i hovedstaden ikke har noen steder hvor vi kan drive motorsykkelaktiviteten på dette planet. Ja, det må man si at det er. Vi har jo hatt en tradisjon i Oslo med Derninga. Og Spillvei er en typisk stadionsport. Og en veldig publikumsvennlig sport i Oslo. Så det er et litt sånn. Men her på Frogner så viste det seg jo at det var en viss interesse for sporten her i hovedstaden, ca. 500-600 tilskuere. Og det var jo faktisk ganske brukbart det, og mange som ønsket å se disse karene i aksjon. Og helt bakerst i feltet her ser vi jo noen som er litt yngre enn de andre da, for det er jo så, Jon Hol, at sporten i år har fått en ny klasse, en juniorklasse, der disse gutta, som er litt over 14 år gamle, kan delta med 80 kubikks sykler. Ja, det er jo noe vi har helt velkommen på med egentlig i fjor. Virkningen har vi ikke fått riktig enda, men man ser jo allerede nå at dette her tegner bra, og det er den rekrutteringsmuligheten vi har. I tillegg har vi også nå fått redusert aldersbestemmelsen når det gjelder 500 meter 16 år. Og vi ser jo av disse bildene at disse gutta her, de satser ordentlig. Her er det nummer 6 her, Rune Holta fra Elgane Motorsykkelklubb. Det er vel en av de klubbene i landet som faktisk har kommet lengst med dette med 80 kubikk. Ja, det er det. De har vært flinke, og de har en bane der nede som de kan kjøre en nattestyrvei på. De har kommet godt i gang, og det viser jo også dette her. Og vi kjenner jo til fra go-kart-sporten, som fikk anledning til å kjøre med 14-åringer for et par år siden, at i hvert fall den sporten har hatt en stor økning i lisensene, og vi håper på det samme når det gjelder motorsykkel. Ja, det gjør vi, fordi at vi her kan fange opp ungdom som er i en litt ubestemt situasjon i forhold til hva vi skal velge av hobbyen, så vi kan gripe inn her på et like tidlig tidspunkt som mange andre grener. Og her er vi faktisk inne i det siste heatet for disse gutta, og mannen i hvitt her, Paul Christian Hasselgren fra NMK Sarpsborg, som vant dette heatet. Og da går vi over til selve NM-finalen. De 16 beste speedway-førerne i Norge skal gjøre opp om NM-medaljene. Og vi starter i det første heatet. Og her er det Robert Langeland, rød hjelm fra NMK Drammen, som stikker av gårde i teten. Men vi så jo at mannen i gult her, Kjell Sola fra Elgane Motorsykkelklubb, forsvant ut av banen, og det blir en omstart som vel er vanlig i speedway-jonen. Ja, det er vanlig. Det skal stoppes av sikkerhetsmessige grunner når dommeren føler at det er behov for det. Man må ikke nødvendigvis stoppe tid. Vi så jo at mannen fra Elgane her, Kjell Sola, han klarte seg veldig bra. Det er sjelden at det er skader. Ja, det er heldigvis sjelden. Og vi følger da dette hit inn mot mål. Og det er ganske knallhard fight her mellom Robert Langeland og Ingvar Skogland fra Elgane. Vi så at Langeland forsvant eller stakk forbi på innsiden av Skogland der. Og det blir altså Robert Langeland da, som til slutt vinner dette første heat i NM-finalen. Han er altså fra NMK Drammen, en av våre, faktisk den største av NMK-klubbene i Norge. NMK Drammen er jo kanskje bedre kjent for sine bilaktiviteter, men de har mange gode motorsykkelførere også, og Robert Langeland er en av dem. Og banen på Frogner var bra? Den var bra, men han var nok tung og dyp. Så den stilte krav til førerne. Så litt synd da at vi ikke har et permanent anlegg for spillet i Oslo, men det kommer kanskje. Vi går over i heat nummer to. Og her skal vi etter hvert se en meget interessant situasjon. Det er Lars Gunnestad fra NMK Drammen som detter her, og han var en av storfavorittene, den regjerende NM-mesteren faktisk. Og dermed så mister han jo de tre første mulige poengene i konkurransen. Og det skal nok vise seg å ha konsekvenser for Lars Gunnestad det litt senere. Og i omstarten her så er det da Arne Svensen fra arrangørklubben NMK Oslo som leder foran Per Jørgensen, også han fra NMK Oslo. Det gror godt i NMK Oslo i området. Ja, det gjør det, til tross for de vanskelige forholdene vi lever under.
Vi har et veldig positivt team. Og disse to gutta her som leder dette hit, det et par ordentlig bra talenter. Ja, Arne Svensen har jo tidligere vært Norgesmester i innridløp. Han har vært i 1000 meter, han har vært i par og i lag, så han har høstet det som kan høstes på nasjonalplan. Og har kjørt profesjonelt i Sverige. Og Arne Svensen har tydeligvis ikke noe problem med å vinne dette hitet foran Per Jørgensen og Jan Slotta fra NMK Drammen. Lars Gunnestad ut, altså. Og dermed går vi over i nummer 3. Det mannen i blått her, Einar Kyllingstad, også en kjent mann i spillet i sammenheng fra Eldane Motorsykkelklubb, som kjemper med Thor Hjelm fra NMK Kristiansand. Ser at Hjelm hadde litt problemer på innersporet der, og måtte legge seg ut igjen, og dermed stikker Kyllingstad forbi. Dette med å kjøre det riktige sporet på en slik bane er vel svært viktig? Ja, det er svært viktig, men akkurat her kan det være vanskelig å finne det helt riktige sporet, fordi at det skifter i grunn forholdene underveis her. Og det var vel også slik at det var et ganske kraftig regnvær dagen før, som gjorde at dere måtte utsette stevnet. Det hadde vel også sitt å si for forholdene? Absolutt, det hadde det, for banen var ganske tørre og hard da forut for dette regnværet. Og egentlig en idrettsbane, Frogner stadion, hvor man pleier å løpe med piggsko, ikke kjøre med motorsykkel, er det ikke helt sikkert at dette dekket er det aller beste egentlig for speedway? Nei, vi ville vel ha preparert dette på en annen måte over lengre sikt. Vi så at Kyllingstad vant det tredje heatet, og dermed hopper vi et lite hakk. Vi går over i det femte heatet i konkurransen. Og det Arnt Førland da, fra NMK Oslo, også han tilhører favorittgruppen, som tar ledelsen helt fra start her, og leder ganske klart allerede etter en runde. Og Robert Langland fra NMK Drammen, han så vi litt tidligere her, han ligger på andre plass. Per Jørgensen fra NMK Oslo på tredje plass. Og dette ser ut til å gå mot en suveren seier for Arnt Førland, og det er vel ikke at han en av våre freskeste i denne sporten hvor. Ja, jeg tror vi kan si at han vel det største talentet vi har i norsk speedway, men han har dessverre vært utsatt for mye maskinduell, som har tatt i fram mange titler i de siste årene. Det har jo vært snakket mye om Lars Gunnestad, 19-åringen, eller snart 19 år fra NMK Drammen, men dere har altså NMK Oslo også noen gutter som virkelig er talenter. Ja, det har vi, og det viser jo Arnt her, og har vist mange ganger før også. Vi får se mer til Arnt Førland. Han vinner altså dette heatet foran Robert Langland. Vi går over til det sjette heatet. Ja, og her det altså mannen i rødt da, Stig Bergersen fra NMK Drammen, som tar ledelsen foran gul fører Jan Slotta fra NMK Drammen, og så kommer Ingvar Skogland med litt fra Elgang og bakerst Rolf Nettland fra, også han fra Elgang. Men her skal det etter hvert skje saker og ting. Vi ser jo at Bergersen har en suveren ledelse her. Men vi røper vel ingenting når vi sier at han ikke kommer til å beholde den til mål. Og det kjempes ganske hardt mellom Skogland på tredjeplass og Nettland, eller Slotta på andreplass her. Og så ser vi at Bergersen får problemer med motorsykkelen sin. Og der er altså kjørt for NMK Drammenføreren, og det hele blir en fight mellom Ingvar Skogland, som virkelig nå trykker på Jan Slotta fra NMK Drammen, og presser han til å gjøre en liten førerfeil her, og dermed er det Elgandes Ingvar Skogland som leder. Speedway kjøres jo med 500 kubikks motorsykler, det er encylindret, men hva slags drivstoff bruker dere? Vi kjøper ren metanol. Ren sprit, altså, man bor? Ja, tresprit. Hvordan er det med effekt på en slik sykkel? Ja, disse syklene ligger på rundt 70 hestekrefter. Så det ganske spreke ekvipasjer, altså. Her er det jo ikke noe girkasser og gir, det bare ett gir. Det bare ett gir, hvis man skal si det sånn. Og vi ser jo oppvisning her av Lars Gunnestad, virkelig showman fra NMK Drammen. Han synes vel øynsynlig at han leder dette hit alt for mye, og bruker altså langsidene til å gjøre såkalte wheelies da. Leder altså foran Thor Hjelm fra NMK Kristiansand. Det er jo gøy å ha slike profiler i sporten som Lars Gunnestad. Ja, det er klart. Det er friskt. Og han har altså oppfylt 19 år. Han har ikke gjort det riktig ennå. Men det ligger vel kanskje en proffkarriere å vente på denne karen.
Ja, det tror jeg vi må kunne regne med. Han har kommet så vidt godt i gang. Han har hatt en flying start gjennom knattekjøring i Sverige, og senere da over på 500. Så han har kommet langt i ung alder. Han kjørte jo nesten halve heatet her, altså, som han vant selvfølgelig helt suverent. Så kjørte han på bakhjulet faktisk. Og så er det en som ramler ut her og slår seg litt igjen. Det ser ut som det har gått ordentlig bra. Og det er Einar Kyllingstad fra Eldame Motorklubb, det som etter hvert reiser seg og fortsetter konkurransen senere på dagen. Det er mannen i hvitt, Robert Langeland fra NMK Drammen, som leder foran sine to klubbkamerater. Jan Sloppa i rødt på antall her, og Bjørn Kåsen, og han var NMK Drammen. Det er jo en sterk klubb, NMK Drammen, Jon Hol, men det er helt klart at det ligger et stort potensial for Speedway i hovedstaden. Det gjør det, for det er klart det at vi har en større befolkning her, og grunnlaget for å rekruttere burde være større. Men så lenge Drammen har en bane vi ikke har, så er det klart vi har en Porsche der. Når det gjelder internasjonalt, så hevder jo ikke norske førere seg så alt for godt. Men danskene er derimot verdens beste speedway-førere. Hva kommer det av at de er så mye bedre enn oss? Vi har fått en oppbakking fra myndigheten, både når det gjelder aldersbestemte klasser, som de fikk for mange, mange år siden,